Hallo! Hei! Hei, hei, det er Ruben her nå, hei! Jeg ser på sola! Jeg er rebell. Rebell, altså. Vi spiller et spill som heter Scrap Mechanic. Crap Mechanic? Scrap Mechanikere! Yes, og jeg har ingen anelse om hvordan man spiller et spill her. Er det noen som vet? Nei, men det er en håndbok her da. Oi. Oi, er det? Ja, ja, ja. Det var det du begynte med i hånden, mann. Oi, altså der ja. Oi, how to play! Hvordan fjerner? Det var jo med video hele pakken. Det her er jo... Vi skal, vet du hva vi skal gjøre? Hva da? Vi skal lage en bil. Det er, man skal bygge en bil i hvert fall. Bil? Ja, vi skal lage en bil. Ja, men hvorfor ikke? Det er Ola-billøp. Hvorfor er du så negativ, Ruben? Hvem er som er kjæring her? Hvem er som er... Dere er kjæring. Du er en kjæring, Dennis. Er jeg en kjæring? Ja. Hallo. Hvordan går det? Gå vekk. Ligg med meg. Jentelus! Nei, jeg skulle ikke være jente. Så det jeg tror vi skal gjøre er at vi skal lage oss en bil. Og så skal vi råne litt av, vet du, gutta. Ja, den er med på. Det høres bra ut. Ok, da må jeg bare gå inn i... Vi må jobbe sammen med å finne ut. How to build a vehicle. Vi trenger en sånn en. Hva er en sånn en? Ja, du må ha en sånn vind. Åh, se der, ja. Sånn der, sånn her. Boom! Det her er jo plattformen vår, liksom. Ja, det her er min plattform da, ikke din. Åh, ja, ok. Vi skal lage hver vår. Ok. Ja, vi skal bygge den sammen først. Vi skal bygge den sammen. Ja, jeg tenkte vi kunne bygge sammen, liksom. Ok, la oss være venner og bygge sammen. Yay! Ok. Hva... Fileblokk. Ok, og så hvis vi går inn her nå, så må vi liksom bygge en tileblokk, og så må vi... Ja, det er bare for å liksom... Ja, kan vi velge... Det er som å bygge Lego, det her. Kan vi ta wood? Skal vi være rebeller og prøve med wood? Skal vi lage en trebil? Vi gjør jo det. Det er jo Ola-bil, tross alt. Men, jeg må så du skal ikke bruke de blå greiene? Jeg driter i å være A4! Her skal vi være A3! Se, Ruben, han gidder ikke å være samarbeidsvillig! Kom og jobbe med laget, så! Åja, jeg trodde vi skulle lage en vær, jeg. Wow! Det kan vi gjøre etterpå når vi skjønner hvordan det funker. Ja, her er det stor nok. Nei, er det ikke det? Litt, en til lag, rad til der. Do it, Ruben! Du skal få lov. Åja, ok. Oi, hella. Det er jeg som tok den opp. Oi, oi, oi! Preben, du er rånesjefen, du skal plukke opp kiksa da. Ja, ja, ja. Halla, baby. Og så må vi ha, se her, sports suspension. Men skal vi ikke ha sånn, det her er jo ikke en gangsterbil du med. Hva er det du holder på med? Gå og bygg din egen bil, jeg vil ikke ha den her lenger. Ok. Hva er det du holder på med? Jeg lager suspension. Hvordan får jeg fjerne? Fjæring, hold din høyre knapp. Nei, men jeg bygger min egen her da. Du er bare problemet uansett. Nei, du må fjerne all skrotet ditt. Du må ha de på først. De der lille knøtt små greiene som... Ja, flytt da, din ku! Ja, men... Ja, ok, vi må ha spare tire. Det er den jeg er med på. Ja, den er på den, ja. Ja, ja. Vi skal jo på lange eventyr. Altså, det må se Harry ut. Se på han der jøken her borte, da. Ok. Nå er jeg på hjula. Ja. Og så har vi... Det er motor der på allerede, og så må vi liksom bare... Dra? Vi må dra den, da. Ja. Ok, men da må vi bruke den her, eller? Let's go! Det kommer sånn rar lyd, og. Det går ikke framover. Bra på en bil, jeg tror. Kjør, Dennis! Kjør! Nei, nei, jeg må kanskje... Jeg må gjøre det. Yeah! Yes! Hva skjer? Jeg styrer fremover. Han har gått besøkt! Løp! Kan jeg ødelegge dette beistet? Shit! Nå skal vi se. Funker rymmen sin da? Hva er det du gjør, men? Den kjører litt når den svinger. Nei, ikke slå meg da! Hvor strak er det du lager? Slutt! Fann, mamma! Prøv å bare hva du gjør! Hvordan er det som fungerer da? Prøv nord over, Ivan. Jeg prøver. Kanskje vi må dytte deg, Preben? Ja, dytt meg! Framover! Framover! Den er løpt! Det var ikke snart du dytte! Shit! Den er ikke sikker! Løp! Ok, slapp av bil. Du er som en vild hest. Ok, hva er det vi har gjort feil? Prøv å kjøre, Preben. Ok. Jeg sender deg i gårde. Firemen mister armen og alt! Du ødelegger bilen vår! Ikke kom der med bilen min da! Jeg får ikke stoppe det! Skru av motoren! Hvordan skru? Ok, han skru. Ok, hva mener du? Men det her er jo rotation direction, så vi må jo... Sånn! Ja! Ok, jeg vil prøve.
Nei! Jævla drittbil! Funk da! Det kan være at retningen er feil på hjulet da. Ja, jeg vet det. Ja, vi må rotere på de her. Men de går jo riktig vei. Den går feil! Sånn igjen nå. Sånn. Sånn, ja. Og... Ja, ja! Ok, ja! Vi begynner å nærme oss nå i hvert fall. Det er noe! Det er noe. Altså, Riven, man bygde ikke en bil på en dag. Det er spørsmålet for biler. Vent, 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 stopp, stopp litt. Ja, jeg har ikke kontroll på noe her nå. Fremover! Det går den bakover. Okay. Prøv nå. Åh, det ble bedre, det ble bedre. Det er det her hjulet her som er feil. Okay, stopp da. Nå! Ja! Litt bak tunget. Riven! Vent, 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 jeg skal få det. Nei, ikke boken, sånn! Slå meg opp! Kom igjen, Riven. Kom igjen! Styr deg der, ja! Åh! Drittbil! Kom igjen, da! Skal lære deg hvordan du skal oppføre deg. Det er ikke sunt! Ok, du kan bare kjøre nå, Riven. Se om det fungerer. Prøv! Jeg får ikke... Der! Nei, jeg datt av igjen. Der! Aaaaaah! Det var for mye bakvekk! Ok, du må gå ut igjen. Vi må prøve å feste noe foran. Ja, vi må bare slå på plassen. Hvordan fikk dere motoren til å fungere? Gratulerer, Riven. Meg og Breven, vi er langt foran deg. Hva er det du gjør, Breven? Hvorfor går det til selv nå? Hvordan skal vi rette opp det her? Vi må finne noe tungt. Vi må stoppe. Da blir vi veldig baktunge da, men jeg føler at det er verdt det. Bilen min fungerer, men jeg får ikke på motoren. Ok, vi prøver. Nei, nei, det er for... Du må ha noe mer foran, Breven. Ja, det er mer vekt nå, ikke? Nei, jeg letter litt. Riven! Ok, ok. Da må vi må finne på noe... Jeg prøver å legge litt vekt på midten. Da vet jeg. Ok, i. Vi må ha motoren nærmere. Vi må ha lys! Selvfølgelig, vi må jo ha... Oi, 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 oi. Ja. Vi må ha den her på. Nei, vent da, oi. Det var ikke sånn jeg ville ha den. Hvordan roterer jeg denne Q, er det det? Der, ja! Ja, ja! Nå må du ha den oppført! Nei! Ja, den er... Altså, du må bare ikke akselerere for fort. Wow! Det er rart. Hvorfor er han som ikke har lappen som skal kjøre greier her? Breven, du skal få en bil av meg. Jeg skal lage meg en ny bil. Du bare forlater bilen, liksom. Ja, jeg skal starte et nytt prosjekt allerede nå. Jeg har en ny plan. Nå skal vi skal bygge en bil hver, og så skal vi race. Ok. Det stemmer jeg, for da er dere med på den, gutta. Ja. Har vi reglene fastsatt? Ja. Ingen regler. The amazing Preben og Dennis og Ruben race. Let's go, ok. Du lager en ny igjen, ja. Jeg har også lyst til å lage en ny igjen. Ja, bare kjør den her i grøftet og ikke lage en ny igjen. Nei, ingen stopper jeg. Bare dump og sånn at ingen ser den, så går det fint. Ha en bra bil. Du skal på ferie nå, du. Hvis du greier å få deg braket fremover. Se ikke ut, Ruben. Ok, er dere klare for sånn ut? Race. Er dere klare? Hva da? Hæ? What? Det var det, da. One big pony. Ja. Se på en boosten reactor bak deg, da. Du bruker bare boosten din, da. Gjør jeg? Ja. What? Alright, gutter! Er dere klare for the amazing race? Eller, ja. Dere er jo jenter, da. Ja, jeg er klar. Amazing. Vi skal sette opp bilen sånn cirka her. Jeg setter opp min, den liner opp. Cirka der. Ja. Sett opp bilen deres. Boom! Herregud, hva stod du av, da? Det er løkbil! En løkbil. Jeg kan ikke snu den, da. Få se, Arven. Ja, det er ikke mitt problem. Q. Ja. Og her, Arven har en Batmobil. Som på sikt er feil vei. Ja, ja. Så, ser dere den ene store greia der? Ja, den er siloen. Ja, dere skal kjøre rundt den. Og så til over mållinja som jeg bygger nå. Ok. Nei, da får Ruben få stå sånn her. Jeg kan sette den her, da. Her flytter han det. Og du flytter den du? Ja, sånn, da så står den der. Nå har ikke noe valg. Sånn okay. Er det nok ikke greier å snu bilen min riktig. Ruben får en handicap, men han har sikkert den beste bilen uansett. Ok, er det alle sjåførene klare? Jeg er klar! Jeg ser så mye derp ut. Jeg kjører den her, da! Ok, er dere klare? Ja! Ja! Tre! To! Vent, jeg er ikke klar.
Nå er jeg klar. 3, 2, 1, go! Åh, det er like breit! Datter! Nei, men... Nei, nei, ok, ok, ok. Jeg trykte på E, det var ikke lurt. Ok, da må vi bare rette midt opp igjen. Åh! Du må gjøre sånn her... Pitstopp-sak. Ja, pitstopp, ja. Få den opp igjen, da! Der, ja, sånn. Jeg har for mye kraft. Åh, Ruben leder jo! Åh, jeg valgte! Nå er det bra. Oi! Jeg velta! Rett opp igjen! Jeg er jo så vidt kommet over startstreken. Ruben leder heftig her nå. Jeg må få vekk denne greien. Ja, ja, nå er vi i gang! Nei, den kjører! Nei! Kom tilbake! Nei! Der, skilpanna og haren. Åh, jeg kan ikke. Jeg vinner, men jeg må også legge en. Snakkes, bitches! Nei, da. Åh, jeg synger feil. Åh, jeg kommer til å greie det. Sett deg på den nå! Nei! RIP! Nå skal jeg se på dere. Hva er det du driver med nå, Dennis? Jeg skal være med. Skal du være med? Åh, men jeg svinger! Så velter han bare. Let's go! Let's go! Hvor er målstreken? Det er riktig vei. Og det er ikke med boosterse på. Nei, nei, nei. Få med boosterse! Jeg vet ikke hvordan får du på. Hopp! Hopp! Woo! Oi. Dette er mens vraker rørende på den bilen ever, men du sitter fast. Ok, ok, ok. Sett deg på, Dennis. Jeg er på! Nei, sitt ordentlig på. Oi, jeg skal styre. Sitt på nå. Ja, sitt på nå og styr. Kom opp, kom opp. Nei, jeg skal styre den. Hvis ikke så kjører det fra oss. Nei, du må sette deg på nå. Nei, ja, ja, men du må sette deg på først. Ok, da må jeg komme opp her da. Sånn da. Ok, jeg er klar. Altså, jeg vil bare si at... Sånn, go, go, go! Let's go! Du kan ta en runde til! Han kom til! Han kom til! Han kom til greiene! Han kom til! Du rekker! Nei, han er bare... Ja, ja, ja. Ruben, slå meg opp igjen! Slå... Nei! Alla? Kom igjen! Go, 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 go! Vi greier det! Legg den ikke brei! Nei, jeg vil ikke legge den her brei, altså! Over overstreken! Kom igjen! Andre veien! Ja, det er vann! Nei, andre veien! Nei! Du må snu, Ruben! Kom igjen! Åh! Jeg er best på flaten! Kom igjen, Dennis! Kom igjen! Hopp! Nei! Uei! Med en gang jeg svinger, så bare velter hele dritten. Drittbil! Det var en bra video, ikke sant? Har du lyst til å se flere bra videoer som er relatert til kjøretøy, bare tanks, så klikk akkurat her. Her spiller jeg meg, Preben, Ruben. Og jeg husker ikke om Sondre var med. Jo, Sondre var med han også. Vi spilte sånn tankkrig i GTA 5. Så trykk her for å sjekke ut det. Og hvis du ikke er abonnert på Preben, så er det her nede et sted. Så er det sånn der abonner-knapp. Det er også i beskrivelsen eller på YouTube-skjær. Trykk abonner, da får du push-varsler. Du får beskjed når vi laster opp videoer. Du får det på YouTube-frontpagen din. Hvis du bruker den som Netflix, så får du det der. Abonner, vi hadde elsket deg. Det er selvfølgelig helt gratis. Og hvis du ikke gjør det, så går du glipp av så mye moro. Jeg lover, sverre. Gjør det. Men da, please. Det er som en dårlig telefonseller. Men jeg skal ikke selge deg nå. Bare trykk abonner.